We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Or call your operator to help you. Jeg husker godt første gangen jeg hørte om ordet flyt. Det var på videregående. Det er vanskelig å beskrive den følelsen. Tilstand der man blir så oppslukt av en aktivitet at man glemmer tid og stad. Det er bare meg og omgivelsene. Og det er ett med deg. Som om det ikke eksisterer noe før eller etter. Behagelig. Deilig. Vi bor I paradis. Selv om mange synes det kanskje litt dårlig vær og sånt. Så. Det ikke paradis himmelen.